Velkommen. Vi skal i denne filmen se på eksponensialfunksjonen som modell. Eksempelet vi skal se på, det er solsikker. Og det vi gjør er at vi planter solsikker. Og så for hver uke da, etter at vi har plantet solsikkene, så måler vi høyden på de. Så etter en uke, to, tre, fire, fem, seks, sju, og 8 uker så måles høyden på disse solstikkene. Og dette her er jo veldig typisk matematisk modellering, at man henter inn data, målte data fra et eller annet sted, så prøver vi da å finne det matematiske uttrykket som best beskriver det vi observerer. Og det vi observerer her da, det er da at disse solstikkene vokser. Og for hver uke som går så måler vi høyden på solstikkene, eller at det er gjennomsnittshøyde eller et eller annet sånt noe. Og etter en uke så finner vi ut at ok, her er gjennomsnittshøyden på disse solstikkene 16 cm. Etter 2 uker så er den 20 cm. 3 uker 27, 40 cm. Etter 5 uker så er det 56 cm. 6 uker 68 cm. 7 uker 107, og 8 uker 140 cm. Og det man kunne gjort her nå, var jo også plotte denne tabellen inn i et koordinatsystem, hvor vi lar uker være bortover langs x-aksen, og høyden være oppover langs y-aksen. Og da ville vi fått noen punkter her som vi kunne trukket en strek gjennom. Det er nettopp dette vi skal gjøre med GeoGebra. Vi skal nå ta den samme tabellen som vi akkurat har sett, og bare fylle inn. Og i den første kolonna, altså kolonna merket A, så legger vi inn første koordinatene, altså x-verdiene. Og de er jo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8. Det er jo antall uker. Og i den andre kolonnen så legger vi inn funksjonsverdiene, nemlig høyden i centimeter, 16, 20, 27, 40, 56, 68, 107 centimeter og 140 centimeter. Og hvert tallpar her nå er jo da et koordinat, en x og en y-verdi. Det som vi gjør for å enkelt flytte disse punktene her over et koordinatsystem, er å bare merke alle tallene. Vi høyreklikker, velger lag, liste med punkt. Det som skjer da, da kan vi bare ta vekk regnearket, da trenger vi ikke det noe mer, er at alle disse punktene blir da plottet inn i koordinatsystemet. Vi ser også at vi har punktene her. I tillegg så lages det en liste, og det er en liste med alle punktene samlet, og da ser vi koordinatene her, 1,16, 2,20 og så videre. Det vi nå gjør er også å velge en kommando for regresjon, og da skriver vi inn reg exp slik. Og da må vi da fortelle hva skal vi ta regresjon på. Og da velger vi navnet på lista. Den får standardverdi liste 1, men det kan også være at vi har flere lister inne i bildet. Men hvis vi da trykker reg exp og så liste 1, så ser vi nå at vi får en funksjon her. Vi får et funksjonsuttrykk. 11 ganget med 1,37 opphøyd i x. Og det som er litt interessant å se her, er at denne grafen her, den treffer jo ikke alle punktene, og det er nettopp det som er med en matematisk modell, og når vi tar regresjon, at dette er den beste tilnærmingen av en linje på denne formen, altså en eksponensial funksjon. Så dette er den linja som passer best til disse punktene.
Vi kunne i og for seg tatt en lineær regresjon, og da ville vi fått den beste rette linja som passet til disse punktene. Men det vi ser da er jo eksponensialfunksjonen her sånn, og det vi kan lese av den her er jo at den starter, en solsikke starter med en høyde da på 11 cm. Og for hver uke som går, så er det en vekstfaktor da 1,37. Så det betyr at det er 37% økning i høyden på denne solsikka på hver uke som går. Så her ser vi en rask og fin måte å bruke GeoGebra som et verktøy til å finne en matematisk modell til et praktisk målte data.